Så hva venter vi på? Vi bygger et dyreredningshovedkvarter! Sett i gang, vi må få dyreredningsgruppa opp og gå. Kom igjen, vi må stå på! Hovedkvarteret skal fikses, og det er hjelp å få. Når vi er klare, da kan vi svare. Redningen er på vei. Når vi er klare, da kan vi svare. Redningen er på vei. Ja, vi er alltid snare. Når dyr er i fare, da rykker vi ut i en fei. For gruppa vår er saken grei. Redningen er på vei. Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.